samarbeid som konkurranse med Senterpartiet. Trygve Marit her skal si noen ord, og så kan vi ta en spørsmål som vi pleier med etterpå, før 1-1. Så da gir jeg bare ordet til deg da, Trygve. Takk for det. Det er hyggelig å se så mye folk. Jeg håper ikke jeg har ødelagt sommerferien til noen av dere, at det er liksom på vei inn i sommerferien. Men i hvert fall bra dere kom, at det er såpass mange. Jeg har bare lyst på å dra noen linjer først, og så kan Marit supplere etterpå, og så styrer Lars intervjurunden deretter. Og det som jeg har lyst til å begynne med, er jo, hvis vi går tilbake på de siste valgene og frem til lag, så har det vært en stor endring for oss i Senterpartiet. Altså fra valget i 2015, da vi fikk 5,5 prosentpoeng, til stortingsvalget, kan jeg hoppe over lokalvalget, der vi gikk mye opp, men også virket til stortingsvalget da i 2017 til 10,3, og var det partiet som gikk mest fram, egentlig både i lokalvalget i 2015 og lokalvalget i 2017, og var jo veldig glad når vi kom oss og fikk 10,3 prosentpoeng, og nesten doblet stortingsgruppa fra 10 til 19 representanter, og så har jo stortingsgruppa blitt doblet på grunn av at vi har fått en representant til, så nå gikk vi fra 10 til 20 da, men det var jo ikke bare egeninnsatsen som er årsaken for det. Og så da i kommunevalget i 2019, der vi gjorde det beste lokalvalget i Senterpartiets 100-årige historie, som var da 14,4 eller 14,5, etter hvilket av de to valgene du ser på, som var en stor opptur da, fra 8,5, som var lokalvalget i 2015. Og hvis du ser da også det vi har hatt på medlemsutvikling, så har vi nå hatt medlemsvekst 7 år på rad. Og vi ser at det også i år kommer til å bli det 8. år på rad vi har medlemsvekst. Vi merker at det har vært at vi ligger særdeles godt an for at vi får medlemsvekst 8. år på rad. Eller det får vi helt, helt sikkert. Så den der utviklingen vi har hatt som parti over tid har vært en veldig stor reise. Og det som vi har merket, ikke minst på de nye medlemsgruppene vi har kommet inn, er at det har vært så ulike typer grupper. Og over halvparten av disse medlemmer i Senterpartiet i dag var ikke medlemmer i Senterpartiet når vi gikk ut av regjeringen i 2013. Og noe av det som måtte kanskje har gledet meg mest, er at du ser at folk fra luftfarten, beredskapsenheter, sånn som ambulanse, politi, forsvar. Vi har fått mange fra helsesektoren. Tar du en drosje i Oslo, så vil du merke at mange av de som kjører taxien sier at vi støtter Senterpartiet, mange som har blitt medlemmer. Mange transportnæringer, mange fra industrien. Altså, det har vært veldig mange nye medlemmer i partiet gjennom det her 7-8 årene, og de har også gjort at de har utviklet politikken, og at partiet har blitt et verktøy for flere. For til syvende og sist, partier er jo ikke noe mål til seg selv, det er jo bare et middel for interesser. Og vi merker jo at det er liksom flere og flere som ser på Senterpartiet som sitt middel, sitt verktøy, for å prøve å få hverdagen sin bedre, for å få gjennomslag for de sakene de brenner for. Og så tar vi, hvis vi tar meningsmålingene sånn som den ligger nå, så var jo i juni i fjor på det tidspunktet her, så var vi på 14,1 i snitt i juni, og nå er vi på 17,5. Så vi har jo opplevd samtidig med denne økende oppslutningen i valg og økende medlemstall, så har vi også gradvis, da, hvis vi tar over tid, hatt en økning i meningsmålingen, akkurat nå da, på 17,5 i snitt. Og det er jo bedre enn det beste stortingsvalget Senterpartiet noen gang har gjort, når vi klarte å sørge for at Norge ikke ble medlem i EU i 1994. Så det har vært en enorm vekst, men den har nå spredt seg over ganske lang tid, og den har blitt mer og mer fundamentert med at det har fått så mange nye medlemmer, ressurspersoner og tillitsvalgte rundt omkring i hele Norge. Så vi føler at etter disse to stortingsvalgperiodene vi har vært igjennom, at vi er et mye sterkere lag, og mye bredere lag med et bredt sammensatt medlemsmasse og tillitsmannsapparat. Og hvis dere hadde reist rundt i fylkesdagene, så ville dere også merke at det var enormt trøkk inn mot lokalvalgkampen, eller stortingsvalgkampen, og gjøre en god lokal stortingsvalgkamp. Og vi har jo vært inne på alle lokale målinger som har vært tatt opp nå de siste par månedene, så har vi hatt representanter i alle 19 stortingsvalgkretser, for det er jo fortsatt 19 stortingsvalgkretser, selv om 8 år med sentralisering, så har det jo vært veldig mye grensejustering, men akkurat det har jo blitt stående fast. Og jeg tror, og det er jo egentlig en god overgang til det første punkt, politiske punktet jeg vil gå innom, jeg tror det som har vært hoveddrivkraften er jo det som står her, hele Norge nær folk, at vi har vært det tydeligste partiet for å utvikle hele Norge og ha tjenester nær folk, mens regjeringen med Høyre og FRP i spissen har hatt en tro på at sentralisering og stordrift har vært svaret. Og jeg var jo da innom stortingsvalgkretser, altså et eksempel, det er jo den her rare
regionreform for eksempel, som ikke hadde noen folkelig forankring, men bare skulle vise en eller annen form for handlekraft. Du så det på nærpolitireformen, og du har sett også på organisering av statsforvalteren, altså på det regionalt nivået. Og så har du fått tre nye inndelinger. Den ene da med 12 politidistrikt, 11 regioner og 10 statsforvaltere, mens fortsatt 19 stortingsvalgkretser. Så det har jo ikke vært noe opprydding eller noen sånn de her gevinstene som statsministeren og Siv Jensen sa det skulle være. Det har jo bare blitt enda mer inndelinger, men et resultat av en sentralisering. Og når du ser da på de store reformene, hvordan det har slått ut, så har jo fra 2013 til 2019 så har jo 261 kommuner mistet statlige arbeidsplasser, og det har blitt en dårligere lokal tilstedeværelse. Hvis du har innenfor NAV, skatt, politi, mange av de grunnleggende tingene som staten skal gjøre, og vi har også fått veldig mange medlemmer med bakgrunn i ambulanse, for at de har sett at det blir mer og mer press på å kunne ha en god ambulanseberedskap på store og små steder. Så det har jo også gitt seg en måte en utslag i den diskusjonen. Og så har vi jo debatter. Det her skjer med et smil, Alstein, bare så at du vet det, så at ikke du ikke føler deg fornærmet, men noen ganger så er det jo sånn typisk, hvis du skal bruke 400 millioner på å få billigere flybilletter for kortbanenettet, så er det fullstendig uansvarlig. Men hvis du dobler pengebruken på å lage et saltvannsanlegg for å varme opp regjeringskvartalet, så håper jeg også at man ser på de 1,4 milliardene som vel så uansvarlig, da. Det er i hvert fall en oppfordring, altså, det er jo den redaktørplakaten er jo fri, da, så den må, skal jeg ikke legge meg inn i føringer i, men sånn som vi opplever det da, så er det typisk hvis du skal ha en satsing som handler om å utvikle hele Norge, så blir det ofte sett på som en stor subsidie eller en stor kostnadspost, men hvis det er en typisk ting som for eksempel stort nytt regjeringskvartal, så er det mer en investering og helt naturlig, men man kan ha litt ulike ståsteder på det. Så vi har jo vært ganske kritisk til en del av de her store økningene i offentlig pengebruk som har vært under statsminister Erna Solberg og under Fremskrittspartiet. For eksempel det med statlig konsulentbruk, som da er på 12 milliarder kroner årlig i fjor. Bare på PR mellom 60 og 700 millioner kroner. Og det mener vi helt reelt, at vi ønsker å stramme inn den pengekranen, ikke minst inn mot PR-bransjen, at vi ønsker å snu den utviklingen, at vi bruker mer og mer offentlig penger på konsulenttjenester og PR. Så det var det punkt nummer 1, sentralisering. Punkt nummer 2, så har vi vært opptatt av at vi må klare å bygge flere norske arbeidsplasser og norsk industri i Norge. Og vi ser jo på tallet etter 8 år med Erna Solberg og FRP og Høyre, at handelsunderskuddet på fastlands-Norge har blitt over doblet på de 8 årene. Og det er jo i alle de store ordene så snakker man om at vi skal bli mindre avhengig av olje og gass, at vi skal få overpass ny aktivitet, ny industri og nye arbeidsplasser, men når du ser på de harde tallene, så er det akkurat det motsatte som har skjedd. Investeringene i industri ligger helt stabilt lavt, på rundt 26 milliarder de siste par årene. Og det vil i realiteten si at du tærer på egenkapitalen, altså du tærer på det som allerede er. Der det har vært industriinvesteringer i stort, har jo egentlig vært mye på næringsmiddelindustrien. Så det har ikke kommet noen nye store industrier i Norge, og det er en kjempeviktig jobb for en ny regjering, at man må klare å få opp ny fastlandsindustri og nye arbeidsplasser. Reelt sett, når vi over tid vil få mindre inntekter og mindre arbeidsplasser knyttet til olje og gass. Stor jobb, veldig viktig jobb, og de siste 8 årene har det gått helt i feil retning, og derfor så må vi ha en ny industripolitikk for Norge, der vi tenker hvordan kan vi sikre våre interesser, skape arbeidsplasser her, og få fram norsk verdiskapning. Det kan jeg snakke mer om hvis det vil etterpå. Og så har det sikkert en av de debattene vi har stått mye er diskusjon rundt avgiftspolitikk, for vi har ment at den skatte- og avgiftspolitikken som føres må ikke bidra til å øke forskjellene både mellom by og land, eller mellom fattig og rik, og at mange av de avgiftsgrepene rammer mye hardere de som har lavere og middels inntekter, og de som bor usentralt. Og så ser du for eksempel i kampen mot bilen, så har jo Høyre og MDG funnet sammen i diskusjon, ta nullutslippssoner, for at Thomas Benson sitter på første rad, så ble det en mye debatt, så er det jo har jo regjeringen gjennomført det vi mener en del rene symboltiltak som ikke kan legge til rette for å forby for eksempel å bruke visse typer biler for eksempel her, uten at de klarer å legge frem et eneste tall på hvordan det klimamessig vil slå ut. For det har vi spurt om både til Sveinung Rotevatn og til Knut Arild Hareide. Ja, hva er klimaregnskapet på det? Og de har ingen regnestykker på det. Og vi tror det er ødeleggende for klimapolitikken over tid. Hvis man gjennomfører sterke begrensninger i folks liv,
som spesielt rammer da folk som da kanskje lever tradisjonelt, har vanlige middels inntekter, og så har det ingen reell klimabetydning. Skal vi klare å få ned klimagassutslippet, som er et stort forpliktelse vi har sammen, så må man gjøre tiltak som faktisk har effekt. Ikke bare har et symbolsk tunge, sånn som Høyre og Høyre nasjonalt, da, for jeg har bidratt med statsminister Erna Solberg, og for eksempel MDG her i byen. Det siste jeg har lyst på å være innom er beredskap. Vi har jo fremme en rekke forslag om styrke nasjonal beredskap i Stortinget hele veien. For vi har vært opptatt av at det er jo statens kjerneoppgave, det er jo din og min trygghet. Og at vi skal ha en god beredskap i hele Norge. Og oppsummert da, hvis du skal ta det sånn oppsummert, så har vi også, jeg vet ikke hvor mange ganger vi har gjort det, 3 eller 4 ganger fremmet et forslag om en sånn totalberedskapskommisjon i Stortinget. Og det gjorde vi lenge før den koronakrisen som vi fikk da i mars 2020. Fordi vi har vært opptatt av å gå gjennom samfunnets totale beredskap. Og det handler ikke minst om at Norge er et land som er såpass med få folk, 5 millioner, vi er veldig spredt bebygd. Og da skal vi ha en god beredskap i et land med så få mennesker som bor så spredt. Så man ser på hvordan man kan bruke samfunnets totale beredskapsressurser best mulig. Det er derfor vi ønsker en totalberedskapskommisjon. Og hvis dere leser det forslaget, så var jo også diskusjonen om smittevernutstyr, pandemi, den type problemstillingen løftet der, for at man så at det var et av sårbarpunktene. Og så vet vi ikke hvor neste eventuelle krise rammer. Det kan være med noe helt annet. Derfor så mener vi at vi må gå gjennom den totale nasjonale samfunnsberedskapen og se hvor kan vi da bygge en bedre nasjonal kapasitet, så at vi står bedre rustet hvis det kommer nye kriser i de årene som vi kommer inn i. Det vil vi alltid gjøre, men man vet aldri helt hvor. Derfor ønsker vi en sånn type totalberedskapskommisjon, at vi må ha beredskap som en sånn hovedprioritering, for det er din og min trygghet, og de siste årene har vist oss hvor sårbare vi kan være. Vær så god. Ja, han Trygve har jo egentlig sagt en del om de 3 store temaene som Senterpartiet vil ta med seg inn i neste periode etter valget, nemlig industripolitikken, beredskapspolitikken og sentralisering. Og jeg tenkte å si litt mer om sentralisering, fordi jeg mener jo at etter 8 år med en veldig systematisk sentralisering fra denne regjeringen her, så kommer et av de store spørsmålene i neste 4-årsperioden til å bli et oppgjør med den sentraliseringen som Erna Solberg, Høyre og FRP har stått for. Det er litt sånn oppgjør også med en litt sånn tenkning som Trygve var litt inn på, nemlig at ting som er et gode, for eksempel for næringslivet i distriktene, som en halvering av billettprisene på kortbanenettet, for eksempel, som jo vil være en boost for næringslivet i distriktene, det blir sett på som en ren utgift, mens veldig mye av det du gjør i sentrale strøk blir sett på som investeringer. Begge deler kan jo faktisk være investeringer som kaster av seg, og som er viktig for landet. Og det er på tide også å gå litt nøyere gjennom den tenkningen at det du gjør i distriktspolitikken er rene utgifter. Mye av det vi foreslår i en ny distriktspolitikk vil være investeringer som vil være til det beste for et næringsliv i distriktene som allerede gjør det godt, men som trenger nye virkemidler i årene fremover. Så det er noe av det vi har vært opptatt av i programmet vårt, og som landsmøtet også var opptatt av, det var jo å forny distriktspolitikken, gjennomgå de distriktspolitiske virkemidlene vi har. Fungerer Innovasjon Norge godt nok for næringslivet i distriktene? Eller har de blitt et alt for spredt organ som på en måte ikke lenger klarer å fokusere på de viktige behovene for næringslivet i distriktene? Bør vi forny, gjøre noen endringer knyttet til hele Innovasjon Norge-strukturen? Hvordan kan vi ivareta de andre distriktspolitiske virkemidlene vi har, og som fungerer godt? Hvordan kan vi forbedre dem? Hvordan kan vi legge bedre til rette for eksempel SIVA, i stedet for å prøve å gjøre dem til en avdeling i Innovasjon Norge, at vi prøver å gjøre noe godt ut av den rollen SIVA i dag har? Også Investinor, som jo regjeringen ville på en måte prøve å, som også regjeringen har prøvd å på en måte tatt lufta ut av, ved å ikke gi dem mulighet til direkte investeringer, men bare investering gjennom fond. Den type gjennomgang av de distriktspolitiske verktøyene kommer til å bli viktig, men også å bidra til nye verktøy i distriktspolitikken. Og vi har jo sagt at vi er villige til å bruke skattepolitikken, og se på om du skal redusere selskapsskatten for bedrifter i distriktene, for å få oppmuntret både til nyetableringer og nye initiativ, men også til å få flyttet etablert næringsliv.
Vi er også opptatt av bygdevekstavtaler, som vi mener er et viktig grep som må komme i neste periode for å løfte de kommunene som har mest behov for det, særlig på næringspolitikken. Vi mener at vi nå står overfor den siste biten for å få på plass digital infrastruktur i Norge, altså for å få på plass en digital allemannsrett. Det er nå etter hvert veldig mange som har det på plass, men du mangler den akkurat den siste biten. Det løftet må komme i neste stortingsperiode. Og det løftet vil Senterpartiet at vi skal få på plass, og det løftet skal ikke gjelde 98% eller 99% av befolkningen, det skal gjelde 100% av befolkningen i Norge. Alle har behov for det, og det har ikke minst den siste perioden under pandemien vist oss, at alle må ha den digitale infrastrukturen på plass, hvis du faktisk skal få en digitalisering av samfunnet, og hvis du også skal klare å utnytte de mulighetene som vi ser ligger i nettmøter og andre ting som vi har løpt videre gjennom det siste året. Da. Så har du annen infrastruktur, og det har Trygve også vært litt inn på, men altså hele den infrastrukturen som handler om ferger og kortbanenettet, som er livsnerver i distrikts-Norge, hvordan du skal forbedre og forny de virkemidlene. Og så er vi opptatt av at lokalsamfunn skal ha mer igjen for de naturressursene som de stiller til rådighet, der de stiller areal og virksomhet til rådighet for at det utvinnes naturressurser, enten det er vannkraft, eller det er oppdrett, eller det er andre typer naturressurser. Og så vil vi selvsagt også flytte ut virksomhet, og vi ønsker at du må snu den utviklingen som denne regjeringen har bidratt til, nemlig at stadig flere kommuner i distrikts-Norge har mistet statlige arbeidsplasser. Og du må rett og slett gjøre noen ting i forhold til både sentralisering av politi, sentralisering av ambulanseberedskap, annen type sentralisering som staten har bidratt med, som offentlig sektor har bidratt med, og som jeg tror mange i næringslivet i distriktene er dypt fortvilet over. Så det er det store oppgjøret med sentralisering, er en av de tingene som Senterpartiet må gjøre i neste løpet av neste fireårsperiode, og vi mener jo at mye av den styrken som en Trygve viser at vi har fått gjennom de siste 8 årene, handler nettopp om det. Det handler nettopp om at folk har tillit til at vi skal gjøre den jobben. Og det er det som er oppgaven for oss også i neste periode i Stortinget og eventuell regjering. Yes. Ja. Tenker vi kan ta noen spørsmål i plenum. Da er vi med på stream, så det vil gå inn rundt med mikrofon, så det er fint om dere reiser dere og presenterer dere. Stille spørsmål. Hvis det er noen som har noen spørsmål. Ja, hei, det er Anne Ekornholmen fra Nasjon. Jeg lurer på, når du snakker om all veksten, Vedum, hva er de største voksesmertene? Mm. Skal vi ta det direkte, skal vi ta et par, tenker du? Ta et par, du. Har du ikke mest glede, da? Jo, du kan ta et par, du, for jeg synes det er best, det. Ja. Ja. Kan, ta et par, altså. Eller hvis du vil høre veldig svar, så godt. Ja, det er veldig spent. Ja, det er greit. Ja, da kan jeg svare på det da. Spørsmålet var for de som ikke hørte det. Det var, når det har vokst så mye, hva har vært de verste voksesmertene. Det som jeg er veldig opptatt av som parti fremover, det er at ikke partier skal bli for innadvendte. For det er veldig en utfordring for alle partier som blir større, som får mer ressurser, får mer mulighet til å ansette folk og bygge opp et slags partibyråkrati. Det er at de kan bli opptatt av det indre livet i partiet. For nå grunnen for at vi har vokst så mye er at vi har hatt det vi kalte kaffekoppstrategien, altså reiste rundt, møtte folk, snakket og fikk innspill. Og det er det jeg er opptatt av også veien fremover, at man må passe seg når man vokser, at man da plutselig ikke blir for innadvendt. Så vi har ikke opplevd noe av det jeg vil kalle voksesmerter til nå. Nå er det bare mer sånn vokseglede. Men jeg tror det er en utfordring for alle partier som vokser så fort og får så mye mer ressurser, at man kan på et tidspunkt miste hva som er samfunnsoppdraget. Altså være nær folk, være i hele Norge. Lytte, se, hele tiden dyrke at partiet er ikke et mål, at det er et middel. For hvis det blir for mange som ser at partiet er målet, så bommer man fullstendig. Og så heldigvis for politikk og sånn, så er det jo det som er noe av styrke nå, at vi har en mer mangfold av politiske meninger i partiet. Men det må man ha, skal man bli stor. Og det ser jeg ikke som et problem i det hele tatt. Det er egentlig
utelukke det en styrke, at man har ulike perspektiver, for da vil også standpunktene man lander ned på være mer gjennomtenkt, for at man har fått ulike syn inn. Så det, men det fremover så er det det som jeg tror er et problem for et hver organisasjon. Vær utadvent. Vær verktøy. Vær nær folk. Ja, dette er ikke replikk, så jeg... Nei, jeg tok en liten replikk på deg nå i sted, så det var rent til gode. Jeg hørte din nestleder, Ola Borten Mo, på politisk sommerkvarter i dag, og han fikk spørsmål om dere kan sitte i regjering med SV, og så sa han nei. Og så spurte han spurt om dere kan sitte i regjering med MDG, og så sa han det kommer heller ikke til å skje, altså at det var like uaktuelt. Og så har jeg hørt Marit Arnstad på omadressert podcasten til Adresseavisen. Hun svarte på en litt annen måte. Så, og du har jo heller ikke helt bastant utelukket enhver tenkelig, altså at det kan skje at dere går i regjering med SV. Du har sagt at dere, hva dere primært ønsker, så jeg lurte på, hva er det som gjelder? Er det Marit Arnstad sier, og det du har sagt, eller det Ola Borten Moe sier, om at det uaktuelt å gå i regjering med SV? Her har vi hatt en veldig klar linje i 2016, og det er at vi ønsker en Senterparti-AP-basert regjering. Og vi hadde jo et landsmøte nå for en måned siden, eller ikke det engang heller, det er jo under en måned siden, i starten av den måneden her, der vi vet nok hva vi mener. Og at vi ønsker en ny regjering for å bytte ut Høyre, eller dras alltid med FRP, for de er jo hovedstøttehjulet til denne dagens regjering. Og erstatte det med en Senterparti-AP-basert regjering. Og så er vårt klare mål, det er jo å få til en regjering der Senterpartiet og AP kan lede det her i landet i en bedre vei enn det vi ser nå. Er du enig med Ola Borten nå, eller er du enig med Marit Arnstad? Jeg er enig med partiet som jeg har satt til å lede, og det er at vi ønsker en Senterparti-AP-basert regjering. Og at vi mener det er en klar mulighet og også klare å få til et flertall mellom Senterpartiet og AP og presentert det alternativet for folk, og så får folk ta stilling til det. Ja, så på Facebook at du har sluttet fred med bondeopprøret i helgen og gått med på deres krav om politisk gjennomslag for ulike beregninger av målsetninger for landbrukspolitikken i årene som kommer. Kan du si noe om den økonomiske konsekvensen av den fredsavtalen? Hva er det nå de som utover Senterpartiets alternative budsjett vil koste å innfri de løftene i årene som kommer? Et langsiktig mål da, om opptrapping og av vedlag til bøndene. Det var jo mange... Jeg er ikke enig i din historiebeskrivelse, da. Men det er jo altså om sånn... Ja, det er jo... Erklært fred med Senterpartiet, står det i bondeopprørgruppa. Ja, jeg har aldri opplevd at det har vært noe annet enn fred, men det er jo... Det må folk få til å skrive på Facebook, de som vil skrive det på Facebook. Men poenget vårt er jo at vi mener at det siste året har vist oss at at det er viktig for et land å ha egen matproduksjon. Og at det er sårbart hvis du ikke har en grunnberedskap på de mest primære tingene for et samfunn. Altså nå, siste år har det vært medisinske utstyr, smittevernutstyr som har vært utfordringene. I en annen krise kan det være matvaresituasjonen som kan være en utfordring. Altså, forhåpentligvis skjer det ikke, men at man skal ha en grunnberedskap for det. Og så har vi lagt frem det vi kaller matløftet 2025, men med en rekke punkter, og der beredskap er et hovedpunkt. Det er å klare seg å øke nasjonalproduksjon, det er et annet punkt. Det er dyrehelse, et tredje punkt. Og det tar vare på matjord. Og når det gjelder det med inntekt, da, så ønsker vi at man skal ha at man som produserer mat skal kunne ha inntekter som andre grupper i samfunnet, som det står. Akkurat kostnader på det vil variere fra år til år, for det er så mange ting som slår inn på en næringslivets inntekt. Det kan være rente, det kan være strømpris, det kan være gjødselpris, olje og gass. Så derfor så gjøres det årlige beregninger på kostnader. Hvor mye er det mulighet til å få til merverdi i markedet? Så det er også, det er ingen som kan, som er troverdige, komme et regnestykke på det, for det kan variere veldig fra år til år på vær og vind og de ulike forholdene. Men jeg mener at den planen som vi har lagt der er helt realistisk, altså at du skal kunne klare det innen 4 til 6 år, og at du skal ha en klar produksjonsopptrapping som gjør at vi har en bedre nasjonalberedskap. Men det varierer.
ett jordbruksoppgjør kan ett år ha ett lavere beløp som kan vara ett gott uppgör än nästa år som kan ha ett högre beløp som kan vara ett dåligt uppgör på grund av alla de andra förhållandena för det är inte det som är lite vanskligt med jordbruksoppgör att det blir ofta framställt som ett rent lönsuppgör men det är det ju inte. Men vad är det du har på Det som vi ønsker å få inn i en regjeringserklæring, er jo en klar opptrappingsplan. Der skal jamstille da inntektsmulighetene, som det egentlig er til sjøen og siste her, for å produsere mat med andre grupper. Og også på det ene året jeg fikk lov til å være ansvarlig for et jordbruksoppgjør, så la vi også, da varslet jeg også, da det var det ene gang vi varslet det, at vi skulle også ha en opptrappingsplan når jeg satt som statsråd. Så at det, men vi har satt en tidshorisont da, på 4 til 6 år for å klare også jamstille inntektene for de som produserer mat med andre grupper. SVMDG har rett for å svare for seg, men hvis vi ser for eksempel da også i jordbruksoppgjøret i år, så la vi mer midler inn enn SV. Det som jeg var veldig opptatt av ved å jobbe med matløftet, de punktene er jo ting vi jobber med over tid, at det skal være skikkelig, det skal være ordentlig, det skal være gjennomførbart, og at vi praktisk skal gjøre det, for det som er viktig for alle som skal satse og investere kanskje, ja, det er masse, altså, hele familieøkene mine da, så skal de vite at det er en forutsigbarhet til å gjennomførbart, og derfor så er det ikke bare ett punkt, det er 14 punkt som er lagt frem i matløftet 2025, for at det skal vise liksom en helhetlig plan for norsk matproduksjon også. For, så er det mange ting man ser ulik på, altså alt fra rovdyr til brukvern til synet på kjøttproduksjon, så det er mange ulike ting. Men da har vi lagt frem vår plan, og så får folk vurdere selv. Så Marek kan godt komme hvis du har vil. Nei, ja. Nei, det er skyld. Det var godt. Det var spørsmål til Vedum. Det kommer nå målinger som viser at Arbeiderpartiet er nesten dobbelt så stor som Senterpartiet. Skal du fortsatt bli statsminister hvis det blir valgresultatet? Først har vi ikke hatt noe valgresultat enda, så jeg tror det er veldig greit å la velgerne si sitt. Og vi ser på målingene for vår del, så ligger vi nå på snitt på 17,5% poeng i juni. Det er et veldig godt utgangspunkt for en valgkamp. Vi har aldri løgget høyere noen gang inn i en valgkamp. Og så får da velgerne ta stilling. Om de ønsker en Senterparti-AP-basert regjering, så må de stemme Senterpartiet. Ønsker de noe annet, så får de da gjøre sine egne valg. Og vi har egentlig aldri følt oss bedre rustet 3 måneder før et valg enn det vi gjør nå. Det var jo Senterpartiets landsmøte som gjorde vedtak om at vi ønsker Trygve som vår statsministerkandidat, og det gjorde vi fordi vi mener at Trygve kunne ha blitt en lyttende, raus og folkekjær statsminister. Men også fordi at Senterpartiet representerer en politisk dimensjon i norsk politikk som går ut over det som Høyre og Arbeiderpartiet står for. Og vi er et stort parti, og det er bare rett og rimelig at vi også kan ha en statsministerkandidat, og det var landsmøtet klar på. Så jeg synes på en måte, men utover det så er jeg enig med en Trygve at det å begynne å spekulere i hva som blir utfallet av valget, og hva velgerne sier, det er jo veldig vanskelig, men vi inviterer da velgerne til å stemme både på partiet, Senterpartiet, men også at de da har muligheten til å kunne få Trygve som statsminister dersom Senterpartiet gjør et godt valg. Men betyr det at du ser for deg at Vedum kan bli statsminister med et betydelig mindre, at Senterpartiet er betydelig mindre i en regjering kun med Arbeiderpartiet, som jo det dere ønsker det? Men jeg vil litt spekulere i den type hypotetiske greier, fordi at jeg mener rett og slett at også spørsmålet om statsminister kan være et forhandlingsspørsmål mellom parti etter et valg. Men ingen parti kan begynne å spekulere i det før en vet hva velgerne har sagt, hva folk har sagt og hva valgresultatet er for noen ting. Takk for at dere kom, så håper jeg at dere har tatt litt god spekemat. Ja, men vi tenkte at dere var litt ekstra sultne og litt godt på litt spekemat også.